Hjertelig velkommen til årets arrangement for utdelingen av årets styrelederpris. Godt styrearbeid. Og det første jeg vil si at man sitter ikke i styret i dag, man arbeider i styret. Hvis det skulle være en sånn situasjon, at det må være en avveining mellom det kortsiktige og det langsiktige i styrearbeidet, så vil i hvert fall jeg alltid prioritere langsiktig verdiskapning framfor kortsiktig profitt. Årets styreleder 2019, for 20. gang deler vi den ut, Jan Anders Oksum, Borregaard. Borregaard, som det er sagt her nå, verdensledende innenfor det grønne skiftet. Og det er ganske unikt at en norsk tradisjonsrik bedrift på 150 år bortimot har klart å utvikle seg sånn som de har gjort, og fornye seg, være så dyktig på innovasjon og nyskaping som det selskapet har gjort i mange år. Det er ikke hver dag man får så mye hyggelig og positiv tilbakemelding. Men jeg vil gjerne få lov til å takke, og da vil jeg begynne med å takke juryen. Som det har vært framholdt her nå allerede, så gjør de et skikkelig og grundig arbeid. Og de har også da kommet til en klok beslutning, sånn som jeg ser det, for prisen både i fjor og i år.